At ta vel imot Kristoffer Schau! Hvor det med, Kristoffer? Nå var det oss tre igjen. Så du, du fikk med deg Wenche Myhre før i program i dag. Ja. Det henne du har rappet ideen fra? Med utstillingsvinduet? Tydeligvis. Du visste ikke dette på forhånd? Ikke bevisst. Wenche Myhre har sneket seg inn i tankene dine uten at du vet det. Ja. Det skummelt. Men jeg synes den låta så bra, vet du. Den et eller annet Mayen Peter-låta. Mm. Den synes jeg faktisk helt fantastisk bra. Den leter jeg etter på CD. Mm. Så hvis ikke hun har dratt, så vil jeg gjerne ha den. Ja, det må du jo høre de som sitter bak seg. Det skal du ikke se bort mot. Det må vi skaffe. Du kom ut fra et utstillingsvindu etter å ha forfalt både psykisk og fysisk. Kan vi få lagt ut et bilde og se hvordan det så ut? Der, ja. Der har vi bildet av deg. Ja. Hva synes du selv? Det var noe apart sveis. Kjenner du igjen noen av de flekkene? For det er noe av det mest skittne t-skjorte jeg noensinne har sett. Jeg veldig imponert over... Det er masse cola, det vet jeg. Det mye cola. Den store midt på, det kan ha vært noen frossenpizza-ting. Det er ting jeg lurte på. Hvor lei er det mulig å bli av Coca-Cola? Veldig. Veldig, ja. Intens. Ja. Det er noe med... Det var jo så varmt der, ikke sant? Ja. Så det, når du da våkner opp etter en fryktelig... Du er kjempesliten og ikke bra. Og du våkner på morgenen, og så er du liksom ut... Du er så tørr da, så du må drikke. Cola. Ja, og da er colaen holder da 32 grader, ikke sant? Det er ganske trist, altså. Rekorden her i, det var vel 43 grader da satt jeg og så på TV. Det ja. Så ikke ut som du hadde det noe godt. Nei, det var litt strengt. Det var ikke det verste overhodet, men det var masete det også. Hva var det som var desidert verst? Det er så vanskelig, vet du. Det er så mye som var ille. Det var ingenting som var gøy. Det var... Hvordan var espressoen? Espressoen var jo helt intens. En liter espresso? Det var helt intens. Ja. Det var jo en nedtur der som jeg er sikker på var litt sånn heroinist-aktig. Det synes som du mente når du sa formen var super. Ja, og jeg ba jo om en liter til også. Og fikk nei av legen, fordi at det kom det sånn det pep inn som maskin. Han, ikke gi ham mer. Han kan få hjerteflimmer. Det var jeg også litt glad for. Det hører jo til historien når jeg og Kristoffer jobbet sammen for lenge siden. Så hver gang han bare tok seg en kopp kaffe, så røp han rett på dass. Ja. Dette gjorde du jo fortsatt nå, og da kom faktisk fatteren din på besøk. Hvordan var det å sitte og drite og prate med fatteren? Ja, på den ene dagen. Altså. Det er interessant. Ja, nei, det... Vi har jo fortsatt gjort det gjennom dodøra før, denne kontakten, far, sønnen. Må jo være noe spesielt. Aldri sett ham mens jeg bæsjer. Nei. Det var veldig nytt. Ja, å se gløden i min fars øyne når jeg satt og dreit. Det varme, det kjærlige. Ja, det. Og litt skuffet også. Ja. Jeg var stolt av sønnen sin der. Han satt han og dreit. Ja. Ja, se han klarere. Det er jo. Har du fått det til, denne gutten? Ja, han får det til. Ja. Men du hadde jo faktisk... Og lager mat. En av de matrettene du spiste var faktisk en føflekk. Kan vi få lagt ut den? Kan vi få se hvordan den ser ut? Den var altså så stygg, den. Vi ser den ikke. Ja, den ligger ute. Der har vi den, ja. Det så som en snegler, skjønner du. Og det var så fascinerende. Så man ikke fikk sett den. For det var den brune, det var sånn litt sånn bygget føflekk, hvis du skjønner hva jeg mener, som går litt ut. Og så mulig kreft. Ja, ja. Solgav godt, den jeg har spist kreft. Ja. Den hadde litt sånn... godt, det var litt sånn rosinaktig. Ja. Og så var det litt sånn fett. Fett rett under. Det var hvitt, sånn isteraktig rett under. Og så var det sånne tråder, og det var noe rosa, så det er noe kjøtt der, altså. Det er det. Yes. Det er det. Dette kunne jeg jo ikke snakke, fikk jeg. Har du tenkt noe over det om, kan du bli anklaget for kannibalisme hvis vedkommende godkjenner det? Det var jo et fantastisk hysteri innad i NRK her. Altså, jeg må få lov til å si, jeg har aldri opplevd maken til hysteri i mitt liv. Det var altså et så massivt nei, dette får du får ikke lov til å si ordet mat, du får ikke lov til å kalle det for mat. Og du får heller ikke lov til å si den fantastiske setningen, den milde og gode smaken av menneske. Jeg synes jo halve moroa her lå jo i det at nå kunne jeg snakke med maten mens jeg spiste den. Og altså alle de, den herlige dobbeltbunnen der, altså. En jeger tar bare det han trenger. Jeg trenger bare dette, og så slipper jeg da dyret uten at det er masse der, men det var altså et så... Et, nesten, jeg må nesten si, et kafkask
hysteri innad I NRK. Ja. Bare for å stikke inn, du spurte meg på tidspunktet om jeg kunne la meg fettsuge også. Ja, det var jo også et nei som ikke verden har sett maken til. Ja. Jeg var jo veldig interessert til å ha en kjempetjukk mann der, ja. Som lå og ble fettsugd. Det var da også gikk, ja. Nei, det var nei, ikke kjempetjukk, men litt tjukk også. Og så skulle jeg da gå rett ned I stekepanna I stedet for på det glasset. Ja, riktig. Så vi da hadde en sånn grotesk næringskjede, hvor da Der gikk du ut, og så gikk det rett ned her. Så kunne du sitte og prate med maten samtidig som du spiste? Ja, sånn som jeg, han gikk ned, og jeg gikk ut der, så det var sånn nydelig, sånn der, vi kaster ingenting I denne verden. Det typisk, nei, typisk nei, NRK, da, ikke la slike forsøk komme. Det hadde de kanskje tenkt seg om nå, ettersom Odd Nerdrum har kalt deg årtusenets kunstner. Klok mann. Klok mann. Det må jo bare si det. Jeg mistenker jo deg egentlig for å sånn, liksom du prøver å se litt tøff ut og ha litt tattoos og sånn, men så fort du kommer deg ut så løper du og går med flaske rødvin og en baguette og setter deg bak ja. Og synger på noen sjakkbrell. Jeg prøvde å få tak I en litt sånn lyd, han sånn Eikås-aktig sånn berrett her. Ja, ja. Men det gikk sånn jo. Dust ting man har på huet. Ja, men. Sånne stilk. Men det jo veldig fint. Men du bare tilbake til siste spørsmål. Det var jo et eksperiment etter forfall. Ja. Har dere klart å trekke noen konklusjoner? Altså, jeg mangler de siste prøvene. Jeg skal inn på siste blodprøvene I løpet av uka, så må jeg levere en sædprøve til. Sæd også, ja. Kan det komme noen antydninger I? Ja, altså resultatene jo, du kommer godt ned du, en uke. Hvis du drar på ferie en uke og lar ungene være hjemme med stint kjøleskap, dårlig, ikke noe såpe og litt sånn, så kan det være, så kan det være veldig stygt. Du gikk opp en kilo om dagen? Ja. 7 kilo? Ja, og... Det bra, på en uke. Det fint det altså. Ja, men det, hvor dårlig det mulig å bli av å lese Vigdis Hjorth Samlede? Ja, det, jeg fikk ikke gjort så mye der som jeg ville, for jeg hadde et ganske knallhart videoprogram, så jeg så fryktelig mye filmer med dyr og barn I hovedrollen I stedet. Buddy 2? Buddy 2, ja. Ja. Buddy 2 om en hund som blir basketstjerne? Ja, den var basketstjerne, så ble den amerikansk fotballstjerne. Ja, riktig. Oh, ja. Sånn, I det filmen begynte, ja. Så var den basketstjerne. Ja, og så gikk den. Og babygenier, hva vil du? Ja, babygenier, ja. Dr. Doogie, ikke det han heter? Jo, veldig Dr. Doogie-aktig I hvert fall. Veldig Dr. Doogie-aktig, ja. Og mye bøllefilmer med barn. Men vi må prate litt om mat mens du her, Kristoffer. Se for en god kokebok, hva? Se for en god kokebok, ja. Se hva vi skal kjøpe til alle til jul. Tendenser på... Se for en billig penge. Se hva vi skal kjøpe. Det står ikke hvor mye den koster. Nei. Men sikkert dritt billig. 1950. Men den jo dritt morsom. Det det viktigste. Den ekstremt gøy. Tendenser ja. På Kristoffers kjøkken. Hva dette for noe, Kristoffer? Det en god kokebok der, som jeg føler litt I samme forskningsånden, som viser at det ikke nødvendig å kjede seg på kjøkkenet lenger, men det finnes mange gode andre løsninger. Kan man si at det utradisjonelt? Ja, men man kan si det. Vi kan jo se på en av mine favorittretter som var der. Ja. Hvis du kan få bla opp I den med en gang, det da, den har vi den. Helfritert hare, kan vi få lagt ut den? Ja. Det? Den jo artig. Artig rett. Det en artig rett, jeg kan sitere hvordan det står. Når haren helfritert, det kan hende den flyter såpass opp av oljen at du må presse den ned med en åre eller lignende. Putter du den på et serveringsfat og serverer den som den pynt med ammo, en typisk høstrett. Ja. Ja. Det er jo like stort som en menneske, den jeg har nå fått tak I der. Ja, den det som en andreklassing omtrent, tenker jeg. Var det digg? Var det digg? Det digg? Digg, altså vi rakk dessverre ikke spise, det var så hektisk under fotoseansen her. Men det et flott bilde. Det en kjempekokebok, jeg kan bare nevne et par av rettene. Vi har da fisk I stol, pølse med lampe, Dr. Skaus gryte. Den god. Kebab kanon. Den vel kroppens egen trøffel og 4 pils og en pizza. Vi kan jo nevne noe av dette. Som selvfølgelig serveres på en helt unik måte. Men du har jo faktisk et trøffel med sensur, Kristoffer. Du ble sensurert I NRK. Jeg var lov for en sånn sensur-raid, jeg nå. Du ble det. Det veldig sjeldent jeg hisset meg opp. Jeg har hisset meg opp kolossalt. Skittsted fant jo for godt å sensurere et par av rettene som egentlig skulle være med, men ja, vi jo I del 2, så da... Vi jo I del 2, så da kan jo vi kline til. Dette typisk del 2. Dette typisk del 2. Mm. Vi kan se på dette først. Jeg vet at det så mye som risen grøt surprise, og så kan du fortelle egentlig hva det går ut på. Nei, det jo en liten surprise der I midten der. Det mandel I grøten? Det ikke, det en litt bløt brun mandel. Ja. Den, og det var jo en fantastisk sjanse der på hotellet når det ble... Vi lagde den, jeg lagde den overraskelsen. Det din? Rett på, ja. Det din surprise? Ja, jeg lagde den da rett på en av hotellets tallerkener.
Og dette gikk jo rett selvfølgelig når vi var ferdige, så var det selvfølgelig bare å putte den rett I oppvaskmaskinen igjen. Ja, det. Men det var Jeg synes den veldig... Det glinser så godt også. Det veldig flott. Men den, vi må se på en til. Den heter bare U on the rocks. U. Det synes jeg kjempe... Flott dandert. Og det alt det ekte U. Og se hvor spennende den isen, den lekkere U-isen har blitt. Som da helt... Det ser ut... U for urin, det sånn? Ja, ja, det litt mer lekkert. Det for urin, ja. Ja. Men jeg, hvis du ser den U-isen, det ser ut som apelsinjuice. Ja, det gjør det. Men jeg ble jo helt overlykkelig, og den liksom da satt meg helt... Jeg holdt på å slutte på den, for det var så... Du prøvde ikke. Det var din egen. Ja. Det veldig fint. Ja, det veldig, vi veldig, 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 vi synes dette veldig bra, og fy skam dere Skipstedt, som ikke kan trykke disse fantastiske rettene ja. I en bok. Man skal også gratulere med forfallet når først er her. Ja, fremragende gjort. Er du tilfreds nå, Kristoffer? Du har fått gitt ut boken med absolutt dine perfekte retter, du har fått lov til å gå til grunne på TV. Det. Ja, du en glad mann? Jo, vi har fått gjort litt, litt forfallet arbeid nå for jul, og det føles bra. Ja. Det føles veldig bra. Så du kan begynne frisk opplagt på nyår? Ja, ny på ny giv. Da føler jeg i hvert fall ferdig. Pappa må på jobb igjen etter året, når nyåret kommer. Ja, så er det... Ja, for det jo jobb. Det viktig å få sagt. Ja, og det godt å vite. Det jo jobben din. Ja, og nå jobben gjort, ja. Og det deilig. Mm. Du gjør det med for menneskeheten, Kristoffer. Det en god forskning. Jeg gjør det først og fremst for Norge, og hvis verden kan trekke noe ut av det, så vær så god. Kristoffer Stavn, damer og herrer.